Hei folkens! Nå har jeg tenkt og reflektert litt igjen. Og det er jo et gammelt ordtak, eller en holdning til hest, som tilsier at når du har falt av, eller hvis du faller av, så må du opp på hesten igjen med en gang, for ikke å bli redd. Men når vi faller av, så blir vi jo ofte litt redde i situasjonen. Vi får jo en adrenalininnsprøytning i kroppen, som skal hjelpe oss med å ta vare på kroppen vår i situasjonen, i en farlig situasjon, som det da er å falle av. Man gråter kanskje, man har vondt, man er anspent i kroppen. Og er det egentlig noe god situasjon å sette seg på hesten? Så min tanke rundt det er jo at man bør heller ta litt tid sammen med hesten fra bakken og få adrenalinet ut av kroppen og få samlet seg både mentalt og fysisk. Og selvfølgelig så er det jo veldig fint hvis man kommer seg på ryggen igjen for at det ikke skal bli en farlig situasjon eller en skummel situasjon igjen senere. Men vær litt oppmerksom og klar over hva slags kropp du setter deg på hesten med igjen. Så, det var min tanke og refleksjon for dagen. Sjekk gjerne ut hjemmesiden min og les blogginnleggene. Så ja.